Nå skal det handle om biokjemi og karbohydrater, altså sukkerarter. Biokjemi det er læren om de kjemiske prosessene som finner sted i alle levende organismer, eller sagt på en annen måte, det molekylære grunnlaget for liv. Så hva handler dette her om? Jo, det handler om strukturen og funksjonen til cellulære komponenter, altså makromolekyler, store molekyler, slik som karbohydrater, proteiner, nukleinsyrer og feststoffer. Og også andre biomolekyler som vi har i kroppen vår. Litt bitterann om historisk bakgrunn. Frem til langt ut på 1800-tallet så var det vanlig oppfatning at kjemien den ikke kunne beskrive levende materiale uten ved å referere til en annen spesiell, mystisk, kanskje guddommelig, menneskelig, ikke-menneskelig kraft. Og man skilte da mellom kjemi som hadde noe med liv å gjøre, og kjemi som ikke hadde noe med liv å gjøre. Altså mellom organiske og uorganiske stoffer. Og det som var organisk, det var da knyttet til noe som har med liv å gjøre. Dagens skille mellom organiske og uorganiske stoffer, de går på litt andre premisser. Det går på kjemisk sammensetning, det er avgjørende fremfor hvilken opprinnelse stoffet har. Og mange stoffer som er viktige for liv, sånn som vann og mineraler, det karakteriseres som uorganisk, selv om det er veldig viktig for liv. Og så har vi en del fremmede, kunstig produserte stoffer, sånn som plastikk for eksempel, som da er organisk, men selv om det ikke har noe med liv å gjøre. Makromolekyler og karbohydrater er da tema nå. Og det er altså en samlebetegnelse for grupper beslektede kjemiske forbindelser. Og det er veldig viktig kilde til energi hos både planter og dyr. Det finnes hovedsakelig i planter og virker som plantenes lager for energi. Og vi har det som da stivelse i planter, og vi har det som ulike andre typer sukkerarter. Kostfiber er karbohydrater som menneskefordøyelse ikke kan bryte ned, men som vi har god nytte av likevel. Karbohydratene er bygget opp av karbon, og oksygen og hydrogen. Og de har like mange molekyler, eller like mange atomer av karbon og oksygen, men så har de dobbelt så mange hydrogenatomer i sin kjemiske formel.